dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Myggedal. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi ta og teste ut det beste natthacks-dekket Clash Royale kan tilby. Så før vi starter videoen, så vil jeg bare gjøre oppmerksom på min egen Clash Royale-kran som heter Winsquad. Den er akkurat nå åpen, den har rundt 20 medlemmer. Del rang er 2600 trofeer. Du må være aktiv, du må donere, og du må selvfølgelig vinne. Så du er hjertelig velkommen hvis du har de kravene. Så da kjører vi på med å vise dere natthacks-dekket, og det ser sånn her ut. Vi har på førsteplass her, jeg vil ha i alle fall kort nummer 1, så har vi Pekka, vi har Bøddel, vi har Goblins, vi har Tornado, vi har Goblin Barrel, og vi har selvfølgelig Nathaxa, vi har selvfølgelig Zap, og vi har Minions. Råkul. Så en god del av dere spør sikkert på hvor har jeg fått tak i natthaksen, og det skal jeg ta også vise dere. Det som skjedde var at jeg lå i senga, jeg skulle legge meg, og så skulle jeg bare åpne noen gratiskista på Clash Royale, og plutselig så dukket opp en natthaks i gratiskista mi. Wow, ikke det er utrolig. Men nok om det, vi går tilbake, og så kjører vi på med en battle, så vi tar og se på hvordan det her natthaks-dekket fungerer i fight. Alright, så da er vi inn i matchen her nå. Han starter med en wizard, det skal han få lov til å gjøre, og han starter med å passe ut en graveyard. Ok, den er forstått veldig greit, så det er fort han angriper her nå. Så skal vi ta og sette minions, han får litt skade. Men det går helt fint, vi har i alle fall kortene vi trenger nå for å da klare å muligens ta ut hans første tårn. Vi får gjort litt skade, ikke så veldig masse, vi er på like... han gjorde faktisk en god del skade, så det var veldig, veldig overraskende. Men han plasserte selvfølgelig også ut et bombertårnkort. Og det er jo... jeg hater virkelig når de virkelig gjør det der. Det er så grusomt. Jeg får så traumatisk opplevelse av å gjøre det der. Nei. Akkurat kødde du, eller? Fy flate. nå skal jeg si sånn, altså, at det her er en av de første gangene jeg bruker tornadokortet også. Plasser ut en bøddel bak, plasser en pekka. Der ødelegges den akkurat i tide. Og Inferno-tårn, kødde du. Har den bare tårna nede i fjorden, eller? Har han bare et tårn? Kom igjen og ta ut det, nydelig. Og nå kjører jeg på med Goblin Barrel. Vi tar og bruker absolutt alt av eliksiren vi har. Vi knuser og kjører på. Kom igjen og gjør skade. Og der gikk tårnet ned, nydelig. Og goblinsa, de bare herjer. De kjører på, spurte som noen annen villgriser og gjorde en god del skade. Samtidig som Pekka også fikk en liten slag på tårnet. Ok, men nå tilbake. Vi skal da gjøre klar natthaksa, for det er jo den vi hovedsakelig skal ta oss og bruke. Han kjører på med den der, og kjører på med også den der også. Får vekk han redder jævla trollmannen der, altså dø. Så jeg bare, få han vekk. Få han vekk, og Buddhaen skal få lov til å gjøre en god del skade der også. Og nå, vet du, nå har vi det. Nå har vi det, kjører jeg på, der ja. Nå vet du, nå snakker vi, nå er en attacksa ut. To tårn, hva er det her for noe? Er det tårngalskap? Hva er det her for noe? Jeg skjønner ikke. Hva er det her for noe? Ha deg vekk. Kom igjen nå, men uansett, drit i det der. Attacksa gjorde skade, Batsa kommer ut. Herlig, kom igjen. Gjør en god del skade, nydelig. Vi har gjort en god del skade også, mye bedre enn forventet. Jeg skulle kanskje passe at den er litt lengre ut, litt lengre vekk, er vel å si sånn. Der, nå, kom igjen nå, få den vekk, kom igjen, ha den vekk, jeg orker ikke det der. Ha den vekk nå, ha alt sammen vekk, kom igjen Natax. Herregud, Nataxa der er jo OP, herregud, det er jo ikke lovlig gang heller. Ok, men nå kjører jeg på med en overtime, vi gjør det. Indian, fy flate, hvor jeg hater det der tårnene her også. Jeg hater dem så utrolig masse at det er skummelt hvor jeg hater dem. Herregud, vet du, de ødelegger jo absolutt alt av det jeg har av kort, vet du, det er helt syke hus. Kom igjen, hjelp å ødelegge for meg også. Kom igjen, Nottaxa, kjører jeg på. Kom igjen, nei, så kommer dere trollmannen bak der. Trollmann! Hvis jeg ikke får ut minus her nå, så går tårnet mitt veldig, veldig fort ned. Kom igjen nå, få den ned. Nydelig. Pass dere Goblin Barrels, og så har han tilbake med retårnene. Selvfølgelig, han kommer jo alltid til å ha retårnene, altså. Hele tiden. Så da får han ut av det verste. Ok. Vi har nå 5 sekunder igjen, og der klarer jeg å ta ut tårnet mitt på grunn av den trollmannen der. Ok, det første kampen
gikk jo faktisk, jeg synes sånn helt ærlig at første kampen gikk veldig, veldig bra. Jeg synes det, men det var Inferno-tårnet, det var bombetårnet. De gjorde så mye ødeleggelse på alle mine komboer og hvordan jeg, og mine strategier på det dekket her, at det var rett så utrolig frustrerende. Men vi var utrolig nærme med å ta den ut i alle fall hvis vi ikke hadde hatt begge de tårnene. Ok, vi åpnet en klosiste her nå. Vi fikk litt av en gull, vi fikk en god del gems, vi fikk også spillgoblins nydelig, og fikk goblin gang, og yeah, goblin hut, og så fikk vi litt mer poison. Men dekket er faktisk utrolig, utrolig bra. Jeg tror jeg kommer til å bli et av mine nye favorittdekk. Så da kjører vi på med runde nummer 2. Ok, vi sparer opp absolutt all elixir, og nå er vi på 10. Vi starter på med Executioner. Han kjører jo på ekstremt fort. Åh, det var jo egentlig ganske... Ok, det er greit. Han får en... Oi, han får jo faktisk en god, god, god del skade. Og pluss at han har den der baki. Ja, men da starter vi med å plasser ut en pekka da, så han får gjøre litt skade, og da blir han jo selvfølgelig litt sur. Vi kjører på en goblin barrel, og der har vi pushet, folkens. Der har vi pushet, den nydelige pushet. Hans, vi kjører bare på. Ja, nydelig. Det er ut, det er ut. Vi snakkes, kompis, vi snakkes. Vi kjører på. Ønsker han å gjøre motstand, eller ønsker han ikke? Han plasser ut bare noen arrows. Det var et svagt trekk, altså. Det var et veldig, veldig svagt trekk. Jeg tror han ønsker å gjøre en gang. Nei, han ikke. Han ønsker ikke. Dette er lett, altså. Dette er så lett. Åh, jeg digger det, dette her. Dette her er så fantastisk. Det er enkel og grei seier. Herlig, altså. Det er nydelig. Vi tar og kjører på med enda en battle, så vi får ta og se på hvordan det her kommer til å gå. Så da gjør vi som alltid og venter til vi får 10 elixir. Herlig, det har vi tatt og fått nå. Vi plasser ut en Executioner, eller en Buddel, på feil side. Ok, da gjør vi det. Plasserer også ut en pekka her, så bare håper de ikke plasserer ut noe mer på venstre sida. Så får mine kjære goblins ta og angripe den der imens. Oi, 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 oi. Sånn der, får vi bare gjort en god del, ikke, ok, nydelig, der, kom igjen og ta sparken, ta sparken, åh, nydelig, jeg hater den sparken her, altså, vi har møtt på så mange rare dekk som har klart faktisk å få ut en god del kortene mine, mye mer overraskende enn jeg trodde, men vi har klart det, vi har gjort det ganske, ganske bra, der plasser den ut en kjempe, ok, så var det som var planen, så jeg har plasset ut en kjempe, og så en kjær ballong, eller etterpå der igjen. Ja, du får gjort en god del skade. Får du prøve i alle fall. Får du ta og gjøre. Du kommer til å gjøre en god del skade allerede, du. Kommer til å gjøre. Se der, ja. Får du to også? Ja, akkurat ikke. Akkurat ikke. Herregud, det er nær i alle fall. Det er nært. Sånn, men nå, vet du, nå vil jeg kjøre på med min kombo. Nå vil jeg kjøre på med Nattax. Nå vil jeg kjøre på med Buddel. Nå vil jeg kjøre på med Pekkan. For nå skal han få til å kjenne på hva jeg er i stand til å gjøre også. For det her kommer til å bli ødeleggelse, folkens. Det kommer til å bli massiv ødeleggelse. Kjører på med Buddel. Kjører på med Nattaxen. Og kjører på med Sparken oppi der. Oi, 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 oi. Dette kan ikke være bra i det hele tatt. Men, han i alle fall, han kjører sitt eget løp. Han kjører jeg. Han kjører sitt eget løp, så det synger etter også. Vi prøver bare å gjøre det beste ut av det. Gjør sånn, zapper den. Der, kjem bak her på en sparken. Sparken for meg til å tenke på litt annet. Der, og han skal få til å få ned den der, han skal få til å få ned tårnet, for det har ikke noe å si, for vi tar ned, vi knuser en lel! Vi knuser en lel! Good game, sier jeg bare. Vi knuser en lel, altså. Men, det dekket her, for å si det sånn, utrolig, utrolig bra dekk, og jeg anbefaler absolutt alle av dere til å prøve det. Kjempebra dekk, altså. Dette tror jeg blir et av mine nye favorittdekk. Vi begynner å nærme oss, eller begynner å bli nærme oss, 3000, vi er på 2007. 8, 9, 10. Vi nærmer oss kanskje ikke så veldig mye, legendarisk arena. Men det går i alle fall fremover, det må jeg virkelig si. Det går fremover, og det er i alle fall kjempebra. Så da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp. Det har i alle fall jeg satt et veldig, veldig stor pris på. Ta gjerne å kommentere videoen, ta gjerne å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Du får ta og legge meg til på Snapchat. Du får ta og like Facebook-siden min. Og du får også følge meg på Instagram. Du finner linka i beskrivelsen, så det gjør det her mye mer enklere for deg enn at jeg bare står og forteller deg det. Ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi selvfølgelig i morgen med en ny video. Ok, ha bra.